Hei, yo, Project Squad. Dette er Project L her. Fortsatt litt sjuk i vondt hals, men... But, I'll be fine. Today, we're gonna watch høydepunkt. West Ham mot Newcastle forrige kamp, der West Ham slo Freiburg 2-1. Så nå møter vi en sterk lag i Newcastle, men jeg vet at de datt litt opp og ned. Så, datt litt på tabellen, tappet et par kamp, men jeg vet at de har vunnet flere kamper før, så her blir ikke noe lett oppgave for West Ham, men... Men, here's what I'm thinking. Hvis West Ham klarer å slå Newcastle 2-0, vil det være helt supert, sånn at West Ham prøver å ta igjen topp 4. Det som er planen for det, Moise og hans menn. Så er dere klare, folkens? Team for Premier League. West Ham mot Newcastle. Here we go. Reklame dritt. Der. Der vi går. Kjør West Ham! Come on! Yeah! Mitt ballgeneral, så sek! Sender hammers til himmels. 1-0 til West Ham. Lurte Newcastle-keeperen. Og så legger inn til Thomas Sosek. Setter ball enkelt, rett i mål. Frispark til Newcastle. Oh no! Fuck's sake! Ja, det er svenske Isak som skårte. Ulengt til 1-1. Må du dekke bedre rommarkeringen, West Ham? Her kom Newcastle. Nei, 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 nei! Faen! Isak igjen! Pay attention! To Newcastle Isak, West Ham forsvar! Lots up! Kommer West Ham igjen, ja. Kudos! Yehey! Mohamed Kudus skårer! Første mål for West Ham! Welcome to West Ham, Kudus! Redde West Ham og ta med seg ett poeng. Vel, det er mye bedre tap. For en scoring! Det rakk ikke Nick Pogba stoppe skuddet der. What a strike. Var ikke akkurat det der hadde planen på West Ham, men heldigvis Mohamed Kudus kom inn og redda West Ham med å sikre et poeng. Gjør at West Ham er fortsatt midt på tabell, but we take it. Så jeg håper at neste kamp med seier, og så neste fem kampene, da er vi tilbake på topp 4. Flott skåring av Kudus, så jeg håper at det fortsetter å bruke ham mer i kampen fremover, for hvis vi klarer å få det til, da kan vi bli han en viktig brikke for det Moyes. Well, håper like the video, ladies and gentlemen. Like, comment, subscribe. Det er prosjektene jeg sier. Ses neste gang i neste video. Et poeng. Fair enough. Bye.